Kvikksølv er et giftig tungmetall. Og I metallisk form så er det flytende og sølvfarget, og det er ganske lett fordampelig. Og når du puster inn den gassen, da kan det gi skade. Men ellers metylkvikksølv, det er den kvikksølvformen som er mest av I sjømat. Og den bygger seg opp I kroppen over tid og kan gi helseskade hvis man får I seg for mye over tid. For eksempel skade på nervesystemet. Og foster og små barn kan få skader eller få hemmet hjerneutvikling hvis de får for mye metylkvikksølv. Så derfor blir gravide og ammende gjerne rådet til å være ekstra forsiktige. Kvikksølv finnes naturlig I jordskorpen og kan frigis ved for eksempel vulkanutbrudd eller forvitring av stein. Men det meste av kvikksølvet som kommer ut I miljøet kommer fra menneskelig aktivitet. Det er for eksempel forbrenning av kull, industriell aktivitet, avfallsforbrenning og gruvedrift. Og fordi det er så flyktig, så kan kvikksølvet transporteres halve jorden rundt I atmosfæren, og så falle ned på jorden, på landjorden eller over hav. Og det meste av kvikksølvet som kommer til Norge, eller til norske farvann, det kommer langveis fra enten via luft eller gjennom havstrømmer. Og heldigvis så har tilførslene av kvikksølv I Norge avtatt de siste 10 årene. Men kvikksølvet forsvinner jo ikke. Det blir værende I miljøet. Og I noen områder så finnes det mye kvikksølv I sjøbunnen på grunn av tidligere industriutslipp. Når kvikksølv kommer ut I sjøen, så omdannes mye av kvikksølvet til metylkvikksølv, som lett tas opp av plankton eller andre organismer lavt I næringskjeden, og så går det oppover I næringskjeden. Og for hvert nivå I næringskjeden så blir det høyere og høyere konsentrasjon av kvikksølv. Og de høyeste konsentrasjonene finner vi I gammel fisk som høyt I næringskjeden. Og når vi mennesker spiser fisk, så får vi oss det kvikksølvet som I den fisken. Og når vi spiser den fisken med de høye kvikksølvnivåene, hvis vi spiser litt av den litt for ofte, så vil det da hopes opp I vår kropp, og vi kan få problemer. Men for å unngå at den fisken med de aller høyeste kvikksølvnivåene kommer I butikken og på tallerkenen din, så det satt grenseverdier. Og det ulovlig å selge fisk som har kvikksølvkonsentrasjoner over grenseverdiene. Vi tar prøver av fisk ute I havet, eller langs kysten, eller inne I fjordene, og så får vi fisken inn til laboratorien vår, og her opparbeider vi og analyserer vi fisken. Hvorfor det viktig å gjøre det? Det for å sikre at maten vi spiser trygg, og for at myndighetene skal kunne gjøre tiltak dersom det viser seg at det for høye nivåer av kvikksølv I fisken.